Det bruste i går, ja. Nå er det cirka sånn 52 varmegrader. Ja. I dag er det tirsdag. Ikke det? Ja. Og vi har vært gifte i 3 dager. Ja, det er sant. Ja, så liten informasjon. Det er sånn at vi er klar over det. Ja. Her sitter vi på markedsplassen. Og hver sin brus. Dette blir en gøy film. Ja. Kanskje vi lanser på en time. Time nå. Så da skal vi vise hva vi skal. Så kan vi sitte her og se på det dere ikke ser. Motsatt vei av kamera. Ja, se på den. Den var fin. Ja, den var fin. Dette skulle dere sett på, altså. Ja, ja. Det er Markuskirken. Den er flott, altså. Se ut som en skulptur. Ja, inni der, ja. Utrolig hva de har laget der, altså. Helt vanvittig. Skulle dere absolutt ha sett på, altså. Sånn er det. Nå er det 4 ganger banen her bak nå, så vi får noen bakgrunnsmusikk til soloen vår. Ja, ja. Minst litt sånn. Vet du hva? Vi vil jo også se på den. Vi vil se på den. Du må bare ikke skygge for utsikten. Så helt utrolig bygget, altså. Skal dere se? Sånn. Sånn for deg. Vi kommer jo til å invitere oss selv. Nei. Nei, det går ikke med på. Her er det litt varmt. Vi tar en pause. Nei. Ikke? Arrivederci. Arrivederci. Arrivederci.